Hei, jeg er Thor. Dette er Skogfar, og i dag skal jeg øve meg litt på radio, amatørradio. Så i dag skal jeg prøve å sette opp masta mi, og så skal jeg prøve å få opp antenna og opp med radio, og så se om det er noen folk ute i verden som har lyst til å prate med meg. Dette er masta mi. Det er en sammenleggbar sak fra Sota Beams. En 6 meter lang mast som jeg skal begynne å sette opp. Så har jeg juksa litt på den, fordi rundt masta så har jeg limt fast noe tauverk her. Så hvis jeg ikke klarer å få den opp på originalmåten, så skal jeg klare å få den opp på luremåten. Jeg har tatt sånn epoxy-lim da, rundt den her, for å gi meg noen sånne berduneringspunkter. Det er sånne rør inni rør da. Sånn, da har vi masta. Da skal vi se om vi klarer å få se noe lengde på den da. Se her. Der starter den. Så går den langt der ute. Det her er 6 meter. Her er antenna. Det jeg har der, det er bare en mast. Dette her er antenna som jeg skal ta opp. Den består av 3 sånne kabelting. Det ser sånn ut. Det er den ene siden av antenna. Det er den andre siden av antenna. Og det her er det som kobler radioen da, en koaksledning. Og alt går inn i en sånn kobling i midten her som heter en dipol. Så det blir spennende. Den er også fra Sota Beams. Det er en Sota Beams Bandhopper 4. Så jeg har tilgang til mange band. Mange forskjellige frekvenser. Så da. Skal jeg prøve å henge opp. Fersken dundrer meg. Der fikk jeg det til. Så da, skal vi se. Det er masta satt fast der. Eller antenna satt fast her. Her er det bare en sånn bardun, egentlig. Og så begynner antenna her. Går den videre og videre og videre. Og videre. Og her ser vi masta. Og på den masta så er det da bare en bardun den veien. Den her. Og så er det på dipolen. Og så går resten av antenna nedover her. Jeg er ikke borti strømledningen der. Og så videre ned dit. Og så der cirka så er det en skjøt. Og den har jeg tatt fra hverandre. Så den skjøter ikke der. Det vil si at egentlig antenna bare den øverste biten nå. Det skal være da 20 meter båndet. Forskjellige frekvenser trenger forskjellig lengde på antenna for å være i resonans. Hvis du for eksempel slår en gitarstreng på gitaren din og lager en lyd, hvis den lyden på en måte resonerer med en av de andre strengene, så begynner de også å vibrere. Det er litt sånn den antenna også fungerer da, at den skal prøve å få tatt inn det signalet jeg vil. Og da må den ha den riktige lengden.
Så her radioen. Det en Jesu 817. Og den sender på 5 watt. Det ganske lite. Så det det som gjør det litt, kan gjøre det litt tuklete. Nå skal vi se om jeg klarer å få koblet den her opp og få litt liv. Da tar jeg den der koaksen her. Skru den inn i baksiden på radioen. Så leis. Så må man ha mikrofon. Den må inn i radioen. Sånn. Så det bare å trykke power. Eller ikke, vi må slå på batteriet også. Sånn. Så power. Det var livet. Så da skal jeg prøve å kjøre litt radio da, som det heter. Thank you very much. If you like, you will find all information about this award on QRZ.com. Ciao, Italy, Quebec 1, Italy Victor, QRZ. Alpha 6, what blur is that? Sugar Mike 5 November, Bravo Echo, you're 59. Jeg skjønner noen tall og bokstav da, det gjør jeg. Ja, jeg vet ikke hvor mye dere fikk ut av dette her, men nå har jeg fått kjørt litt av en radio. Fikk tak på en kar som var med i konkurranse på 20 meter, ellers så har det vært ganske vanskelig å få tak på nå. Vi prøvde en litt luring med å krølle sammen antenna for å komme på et bånd jeg ikke har antenne til, men kom ikke ut på det, så sånn er det. Men, ja. Vi ses neste gang. Få bare støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trafter i skaven, en dag, to dag. Bli med på tur, ja. Bli med hans skogfar.